skoa, tan Herra som sin vara bär, som trofastur her okkom verger, og naie vår okkom nær. Utløst, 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 utløst tjøknom frelsarans blod. Utløst, utløst, han sa som fyrlengt borstor støv. Vi giver fælles sannsynlig. Jo her. Hallo. Her kommer. Hei. De som kommet inn, velkommen, Samuel, og de som vi inn, halde bra og geng inn her i plass. Betesta kor vi akne kveld som du sier, og tilføre noe Sintja fyrsta sannsyn og møten kveld. Kjørs vel. Frelst og glad.
deg kvær brodder tøy. Jesu navn nu til bie, han styrke sånger møy. Daje tøyner, nørsta morgon, kraft og meie vøyter nær. Der mus hjertans låt som bedre, meale mot hjertas stær. Han ventur til a frelsa teg i dag. Festa hantur tjoar eia, skal du syngur frelst og glad. Han ventur til a frelsa teg i dag. Festa hantur tjoar eia, skal du syngur frelst og glad. Men han var særdur fyrir brot okkar, såraur fyrir misgjerir okkar. Straffen var lagt av han, så vi skulle hava fri, og i saren hans vi grønt. Tog kan han øysene fullkomelig frelsa teg som koma til Gud vi hånd. Og han lever alltid at bia fyrir tøyne. Som det långa var så hors och Bethesda kvar vi kan kväll det är sunche. Sunche för jag kan ta komma sunche flyer sunche för jag kan kväll. Hjärtligt välkommen och ett evangeliska möte i kväll på tid som är här i Höllne, Holse, tid som lojal i Utvarspe och tid som sitter vi och hittar vi strömmingsne. Hjärtligt välkommen. Av möten kväll så kommer vi att höra Levi Hammer börjar boska fram. Ruth Gortlöger kommer att ta oss till eisne, och så har vi ett svenning av loftet till sust. Som vi säger vi skulle bruka det gamla först, men i kväll går vi att ta äldsta till sust. Vi önskar att predika fyra tikkon som Louis A att det är frälst att finna till Kristus. Iveskriften för stövnen är Kristus i mig. Och i Rombraunen kapitel 8 läser vi detta vers som som kommer att en längre argumentation för hos vanliga människor utan Kristus. Så kommer detta vers så jag var så leis. Så är nu ingen fördömning för dig som i Kristi Jesus är. Vi döma kanske kvar en annan. Eller vi döma oss själva. För dig som i Kristus Jesus är ingen fördömning. Vånen och mal i kväll är att greja på så att till som jag skulle skilja detta. Kanske till som jag var färdat en affär och kanske till färjat i glömbojsna och för tikkon som inte har skilta. Så är vi för vad jag skulle synja en felaxsang så låt oss be samman. Har vi tackat dig för den stora nöje och vi tackar dig för i höv att saunast frukt. Her skikna til oss av løtene kvöld, og vi ber herre at du måste tala ved kraft og gjør noen sannsyn herre og gjør noen til oss vi tala herre. Herre vi ber herre at bådskaperen om Jesus Kristus skal senda greier for gjødlen som lort i kvöld. Vi tackar til herre, og i tunn navn i amen. Så skulle vi synja sannsyn sammen nummer 506 og i sanktbok hos folks, så lengt det kan minnast så har vi hørst. Og at nå så taler Levi Hammer.
Ja, god kveld. Jeg heter Levi Høgnason Hammer. Og ja, sånn til Kirsten og Høgna Hammer. Og ja, jeg ble så spurt for jeg hadde vært 2 uker siden om jeg kunne ha et år for det gang. Og kanskje jeg bare endrer ikke verset som vi tar å lyse. Eller som hovedevne her av stevnene. Og så kanskje jeg lykke av verset som kommer til at i vers 21. Galatia Braun 2:20 stendur. Krossfestet ved Kristus og nå det ikke langer jeg som lever, nei, Kristus lever mer. Og livet, som nå liv i holdt noen, lever i trunne av sånn Guds, som elsker meg, og gav seg sjåen for meg. Jeg ser at ikke nå er Guds urgilde, til fast rettvis vi lov, så jo Kristus deier til åndsjes. Ja. Samkomman og Galatia må være vidlet til å sikre at vi var rettvisgjørt vi lov, og ikke nøye, og tog skriver, tog er det bra å skrive, Paulus. Og til bæsta nøye, rånt jeg av meg selv, har vi det frelst, har vi det endeløst, at vi kunne kjenne Jesus og en bostad i himmelrydget. Og til bæsta så er kærlighet for dere. Og en gjer, og bæsta trykk av navn hans her. Og kjente jo eisen, jeg videre løst fra lovene og syntene. Og ta hans innabyrden, noen som kastet av sånn gods som har tidligere masse. Og ja, det er sånn kærligheten som han har for dere tredaleser og katt. Og det er så underfullt at han kan gjøre vi dere. Og til at vi ja, taler kærlighet Kristus her, og ikke hater til at vi heira og elsker til som bergtaler og hoåkken. Og sånn enfølt ting som ikke evner seg at åpne hånden og stemme for knutene. Og jeg har lyst til Jakobs brev nå. Jeg har ikke lyst til hva Søvan sier om Jakob. Jeg har aldri veldig områdende. Jeg vil ikke bare lese i årene, men jeg kanskje få konteksten rundt om at vi eisene leser om hva det for personer som skriver det. Og Jakob, som er bra og Jesus her, det stender at om det han sier at han dør så som martyr, men det stender han var kastet en tempelet, han ivelevd fattelet, og så han ble han slien til deg. Men hva gjør han med han? Og med han var slien, han bryr 4 timer. Så faktisk så med bønner som Kristus bryr av krossen. 4 timer feir, tar vi ikke hva det gjør. Så også bare om meg selv. Altså, be for neste måned, be for timen som hoa og hadde med. Og nå nevnte jeg tredje som kærlighet i Johanne. Og så repte jeg sin 4 år nå, så fikk jeg prate ved en som heter David Røyketje. Og han ikke meg ikke bare til hva under Bibelen, men eisene opprona med alle som Bibelen skriver. Og ta lærte jeg sin mer om kærlighet i Bibelen. Kærlighet og er jo nok så iverskip år. Det tok seg familjekærlighet og kærlighet til vindfolk, men Jesus han kallar oss til en annen kærlighet, som er grusken heter agape, som er tredalest en kærlighet. At elska tredalest. Jesus sier, elsker fortjender tekkere. Altså, du skal hava samme tredalest kærlighet som Kristus sier for te av krossen. Så stor og så djuper skal han være for neste døgn. Så i din kærlighet. Men så er det at vi tar et holdt, og alltid holdt det taler og imot det ned.
Og tar jeg så godt å minnes til det i verset, at det er ikke langer jeg som lever. Det er Kristus som er. Minst da til at vi er krossfest vi Kristus er. Han lever og tar mer som trygg var han, som hadde ikke måte i honom. Og ja, vi er kjølsøgjen og ståladen av nåttere. Og ilsemme, bitterleitje, framvis til. Ta bor i åkken av nåttere. Og faktisk kvant jeg for at jeg vil drøse opp, så for et nytt strugång til at jeg nokta seg sjølvan. At jeg nokta holde. Og ta må vi velja Kristus og Jakob. Kvant jeg alla tøy og alla stene. Og det er godt å vite at hver affær man fyrtgiver elskar teg som hoa, og så framvis, så stimbrar det Kristus i mer. Stimbrar det Kristus i Jakob. Stender i Johannes 3:30, han skal växa og jeg skal minka. Og ja, han skal växa, og i det dagliga. Eisen her som det er trobult, og her som det er obeheiligt. Men la oss ta minnes til at det er ikke obeheilig at gøyma Kristus vekk, og at avnokta han. Ta vidda lærersvennerne best. Ta vidda lærersvennerne best, og ta der færre fra at avnokta Jesus for å være sjølver til at så han at dodja for hans skuld, til at det er ikke langer kunne avnokta at han er sånne gods. Ta at jeg sagt noe om hvordan allvarsamt det er. Kanskje jeg til at vi denne forfærd standa fram og fyren. Og det er jo ganske strave. Det er strave. Men jeg ble en av for noen mann så han spurte en spurning av en mann kommer. Hans Elmar Poulsen, det er en andakt sammen. Og han spurte meg, Levi, huksa du nærgande om at jeg får komme en dag her som vi vil ha løst fra Ødlom Frestingen. Hvor fantastisk det er for å være. Og jeg må prøve det, det har vi ikke gjort meg færre om. Det har jeg ikke gjort meg færre om. Her får jeg komme en dag da jeg vil slippe inn i rydde hans og vi vil ha løst fra syndaligammen og kjøkken. Og det er stry mot holdt noen, men det er stry verst. Og det er ganske godt å bli anvendt om, som jeg blir anvendt til, at dette stryet er ikke avvitt. Og der får jeg komme, her som vi vil ha løst, i rysning, i frestning, i syndaligammen. Og kaffe tar jeg stand etter, tar vi slipper å møte her av noen. Ikke her av folk, ikke materiellt, eller alt det som og alt det som er forgångselig, det er for som som året bendra, at forgenga. Men det som vi da gjør for Kristus, kommer at standa etter. Og då blir jeg nok så rørt da jeg hittir atra eldre mynter fra samkomne, egentlig og i Ebenezer, og hittir atra mynter kanskje fra Forsnon og Fjersnon, og langere atter, og til at jeg kjenner anledning atter, for siden jeg så at Sucha, jeg sier som falskene, lota, vi bøn av morgenmøtene, etla fyrrega drekkamon, eller som ångsvekna, lota, vi samkomne for herren inn. Og ja, tar jeg Sucha menn og kvinner i kåren, nu kan jeg ikke benese kåren, som har lota trofast i flere av tutsjer, ganske mer enn flere av tutsjer, ganske tro eller forfall av min eksistens. Det er mennesker som har rundet og som blir vi at renne skaj for Jesus. Og langt bare minnes det som lærersvenner, som det sier lærersvenner, som det søste, vi til kun at det er lykket til enda tøyerne. Herren er vi og i alle versen som vi får holdt vi. Vi er omgang til vi ensamhet.
Så langt hugg som det her i motgångene. Og nå nevnte jeg det vi at renna skeie, og det jo teacher ur Hebreerbrevet om 12:1. Så la meg lukka lese det her 4 og 2. Lade tog eisen i okkon, tar vi det her så størst skudj av vittnen rundt om okkon, legge av okkon alt det her, og vi tinger, og syndene som honker så først oppi okkon. Og vi tåler renna skeie i okkon i fyrsett. Her var de ene vendt av Jesus, opphavsmann og fullkommer av troerne, som fyrir gledene og fyrir hon la tålen lei av krosset og lei i åndsju i vannærene. Og sitter nå vi høyre søye har satt i gods. Ja. Tog må vi tåle renna skeie som åkne fyrsett, boja etter honom. Ikke av nok til han, men helter åkne sjolve. Og minnes til at det ikke langer jeg som livet, men Kristus og i meg. Amen. Og han fyrre, han byrjar så snar. Min hjertans langsel av Herre Krist, at lujast møyret her, søkja til fyrst. Han stryker vel under det som lever just ut hos hon. Han er tro i vers, og alt tro i versene, den sista linjen han sier, let tokka tøyn liva og i mer. Og han 17 vi synes jeg hesfer til myrskur kvøl og ha, sørst til nøyte ta Kristus til kjekst med Golgata. Det om punselsøvann til Jesus. Men til beter så stender at smått ørsligt av at Jesus med krossfestet for meg løster stande vid en kross. Og i tøysansjen det Taura som synker sål.
Så talar Ruth Gardlucke, kjørsvel. Ja, takk for det, og god kveld. Det er alltid godt å komme til evangelisk møte. Jeg hører om akkurat frelsere, og som det synes så godt om nå, eisene. Kristus og mer. Kan så si at det er Kristus og ter. Men da må så øye vel at jeg tar seg folk om trygg, og hører at de forteller hva de trygg på, og hva de sitter sånn og lyd til. Og i Rombrand kapittel 20, her stender de første 3 versene. Hjertans innskje mot og bøn mot til god for taimon er at de skulle være frelst. Og til eisen hjertans innskje okkar og bøn okkar. At de skulle være frelst, hvis det er onker som høyre som ikke er frelst. Men så sier han, «Tog er djevet her mot han vittnesbord at de har ugenskap for det gode, men ikke ved skyle. De har ugenskap for det gode, men ikke ved skyle. De kjenner ikke rettvise god,
og røyna å få å lese en egne rettvise. Så de har ikke bakt seg under rettvise gods. Det stender at det blir til av ugenskap for gode, men ikke ved skyle. Man kan ha ugenskap for gode, men ikke ha bakt seg for gode, at han ikke herre i løvnen. Og et versene får vi huske om imse samtaler som vi har for mennesker. Og i april måned var vi ved Atlantic Mission og i Randers. Og mitt annet så var et utmøte her som en kvinne var som vi kommer å prate ved 18 år. Og så sier vi henne, vi har gått ned og tåsa om trygg. Kan jeg spørre deg, hva tror du? Ja, det måste du gjerne, sier hun. Tryggvim tog sånn jeg for meg. Jeg er ikke i kyrkja, og det gjør meg så godt. Så sier jeg, fortell meg. Så jo, jeg har det så godt av du. Jeg har faktisk undervist i 20 år om trygg og Iva, sier hun. 20 år. Så sier jeg, ja, fortell meg, hva sier du så tar jeg onkel kommer til den og sier, gosse kan jeg vite at jeg kommer til himmel. Og hun ble en sånn bleik, stekket jeg av, hukt nye. Så sier hun, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke hvordan man kommer til himmel. Hette gav henne en tryggleika, men hun visste ikke hvordan man kommer til himmel. Hun har ugenskap for gode. Men hun er ikke bøks under rettvise godstøy, så prater jeg videre. For noen år siden, da var vi i Dolos, og en løte som stendte meg så tydelig til å være et ungdomsmøte i Evera, og vi fikk vite at det er noen få ung, det er alt personlig og tryggvand. Og jeg satt og pratet med noen av dem, og så sier jeg, prater jeg rundt trygg, og så sier jeg til han ene jenten, jo, vi tar alt den samme vittnesborsen. Så sier jeg, hvordan mener du? Jo, Eli lovsang, han er sånn til presten, hun hjelper til i mist sort. Så sier jeg, men hvordan vi, altså, når jeg kom til Jesus, det skilte ikke ordentlig, jeg mente vi, det var jo tryggvande, at jeg hadde disse oppgavene. Så slapp jeg fortelle dem om at jeg var småjenta, ta helt det samme. Jeg var tryggvande, jeg har til her. Jeg er ikke å møte, skikker meg godt, har til en tryggvande familie. Men så er det kommer så kommer alt. Vi må bare tjokke for god. Jeg kunne fortelle om det, og neste dag så ble det røpt i hattaleren noen bor. Rått gård lykke over bilen, man kom bare opp. Og jeg kom jo på informasjonene. Nå stendte pastoren og konen her, sammen med sonen. De var så glad til sonen her, god til å åpenbære for henne til kvalitet, at han ble altså ikke frelst til å være sånn til prest. Han tok mot Jesus. Han fikk fri ved god. Vi leser Johannes kapittel 3 om en som kjente skriftene, en som hei ugenskap for gode. Han var farsiere, han var rahere, og det var nok et hørst om han, Nicodemus. Det sa sikkert ordentlig godt, og jeg råkner de fleste helt i at han var rettere lei. Men Jesus, han sier, du må fødes av nødt. Jeg hører ofte folk sier, vi skal ikke så for noe dømende, vi skal ikke si av folk. Men du er så sindere. Men Jesus, han sier, du må fødes av nødt. Hvis det er med, han kjente lovene, og han levde i godt liv. Men Jesus sier, du må fødes av nødt. Jesus, han sier i eisene, da det var spurt om det var nek som var frelst, så sier han, strøyes for jeg kom ut trånga postre. Etter i Lukas kapittel 13, vers 24. Til mange sier at ikke skulle røyna komme inn og ikke komme. Fra tarre stund husbønden har rasje og stonkt utnar, om de tar færa stand utanfyr og bekker på og sier, Herre, let dere opp. Ta skal han svære til dere, jeg kjenner dere ikke kvian til dere. Det var Jesus som sier det her. Ta skulle de først sige, vi er ute og drukker for egen til noen, og du lærte jo godt nok her. Men han sværer, jeg sier til dere, jeg kjenner dere ikke kvian til dere, og færre borste fra meg, alt de som gjør det overrett. Jeg hører jo ofte at Jesus var ikke fornømmende. Han sier bare, nei, kom, vi til slipper
Vi slipper alt vi, ja. Pøskjøtt. Snakk om omvending. Jeg så ikke til samsvær i Bibelen. I Matteus 5, jeg kjente det så rævlig alvorlig. Jeg kjente at det kommer en dæver. Nøkker slipper vi, og nøkker ikke. Nøkker skulle si, i Matteus 6, vers 22, mange skulle si, vi med henne, sier Jesus. Herre, har vi ikke profiteret ved navnet tøynen? Rik jo et eller annet andre ved navnet tøynen, og gjørst mange krafter gjør ved navnet tøynen. Og ta skal vittne for teimen. Jeg har vi aldri kjent ikon, færre borste fra meg, til som gjør det urett. Jesus sier at det var negv som har gjørst krafter gjør, men han sier at han kjente ikke. Det tror vi blir vi å snakke om etter. Du måste ikke halte det vel himmelen til at du ganger å møte i okkara særlig, eller noen øre særlig, eller at du vaskar, eller bekar, eller synker, eller okkurs. Det må være et personlig møte. Du må spotja til for Jesus. Jeg siterer i Rombrau Tutsjo om at jeg har uiska for gode, men ikke i kyle, og at jeg røyner for å lese en egne rettvise. Vi kunne ikke få lære akkurat egne rettvise. Man skal være fullkommen for å komme i himmelen. Man skal ånka sin tava. Hver inne kan si, jeg har ångande loje. Hver kan si, jeg har ångande når spotta nekran, eller hos nyrgjørende nekran. Hver kan si, utan sint, ånds. Vi er jo alt sint der. Så tar vi snakk om at du må få seg nødtjon, så er det ikke jeg vet alt at hun er så gøy. Til du har funnet det av, vi er forferdelig. Vi er fotlig sint. Jeg kan ikke slippe av mine sint. Jeg måtte komme til frelseren som er fullkommen. Han døde for meg. Han tok mine sint. Han tok mine straff. Og i sånn samme kapittel stendur, i Rombrand 20, vers 9, tog om du ved munn og hjertar Jesus som Herre, og trus du hjertan og god røstjen opp fra deg, så skal du være frelst. Vil du hjerta Jesus som Herre? Vil du love hon inn? Han sier, kom til moen. Han vil ha å vente fra synden og vente til han. At han er Herre i tøyne og løyve. Vil du til? Vil du bare det for honom? Onkel sier, men vi må bare håpe at vi kommer til himmels. Vi må røyne ikke noe ikke å gjøre, men vi må komme av i akkurat sint først. Og ta stenter i Bibelen man kan vite om man kommer i himmelen. I 1. Johannes brev kapittel 5, vers 13, her stender det ikke hette vi skriver alt tikkere for at de skulle vågne at de tar av et liv. Det er ganske noe som holder til at man må vågne det. Det stender heller ikke hette vi skriver alt tikkere for at de skulle føle at de tar av et liv. Og hva er kjensler? Det kunne være opp og nyer, men god er den samme. Og tog er det så godt å vite at du kan hitte i 1. Johannes brev kapittel 5 og vers 13. Hette har vi skrivet til tikkere for at de skulle vite at de tar av et liv. Tid og trykk av navn, sånn er Guds. Tror du at han er Herre? Tror du at det bare han du kan spiltja? Tror du at du måtte avnokta til sjølvan at han har gjort alt? Vi snakker om Kristus som er, og i 2. Korint kapittel 13 og vers 5, her stendur at vi skulle rannsaka oss sjølve. At vi skulle ikke være latt om et evne. Rannsaka til oss sjølve om tid er i trunne. Røyne til oss sjølve, eller kjenne til ikke til oss sjølve, at Kristus Jesus er ute i kom. Annars standa til ikke røntene. Rannsaka til sjølvan, om du er vanlig og lei, eller om Jesus har vi tidlig tunna sint. Fata og le, livet samfunnet vi han, bakte for honom. Vi må alt så til jeg har feilet gode fullkomne. Han kom nye her at dødja for oss. Takk mot i honom. Fær ikke ut herfra og skumpa det vekk. Men takk mot i honom kveld. Det blir det om det er det beste du kan gjøre. Må han sikna til.
Vi skulle synja sanjen heldur atjer tut ta i stendra, og vi dreisast. Vi synja under fela, ja, alt sammen. Always
Bethesda kåre fer atra sinja tvor sanger, og han fyrre en sanger tja Johannes og Torskjell Mørskere. Og han byrjar såløyes, og det skal også være min vittnesborer i det. Ta Guds ande fikk, bøkt mot stolta sinn, strøy mot stilla vær, ta Jesus kom og hjärsta inn, og nila Jesus sangen og byrja såløyes, nægen til min røk. Og så gjerne synes jeg vidt Jesus og et så indeslitt navn som Sirkit Jakobsen har vi tått. Ta
Jesus, och så indesligt namn. Sonur Guds människa, lam dribe vär. Glädje fri och styrke vän, nej som räcker rätta bort. Jesus, och så indesligt namn. Jesus, och så indesligt namn. Sonur Guds människa, lam dribe vär. Leje fri och styrke vän, nej som räcker rätta bort. Jesus, och så indesligt namn. Jesus, och så indesligt namn. Samhörighet, vemoren, tungröggrade väg. Kärleke frälse hitelur, majen som räcker rätta bort. Jesus, och så indesligt namn. Jesus, och så indesligt namn. Fjärging mun, vätor mun, trängor vår själ. Fyrirgevning till glädje, varje som räcker rätta bort. Jesus, och så indesligt namn. Fyrirgevning till glädje, varje som räcker rätta bort. Jesus, och så indesligt namn. Nu hører vi Svenning av loftetala. Gjør Svenning. Tusen takk for sangen. Virkelig vel. Takk jeg kjørene for sangen. Veldig sanger. Alle sanger. Men så sørste sangeren, han best i eldre om en sal og nødtjen. Jeg har rått til å ha et året om Johannes, første Johannes brev 3:16, takk for det. Det er mitt år. Det er mitt løsende år. Mitt antallige løsende år. Da jeg strøtter skal vi frelse spørningen, og jeg visste noe det er vi har løyve, og kanskje det er onker her som kjenner det så kan jeg si at jeg les 1. Johannes brev 5:13, og du får fast under føtter antallige. Minst til det. Nu har vi Betesda kauri her, og jeg er ferdig at lese av synder om Betesda. Det stender i Bibelen, og vi leser om det i 5. kapitlet i Johannes evangelium. Og her stender skriva såleis.
Etter hetta kom en høgtøy jødana, og Jesus fører nian til Jerusalem. Vi sier apostor og Jerusalem. Sier apostor til venter estretter, til venter estre mot de oljefjallene. Her kom og seierne inn, som ble offreier og jødiska templen. Vi sier apostor og Jerusalem hilor som hebraiskon eiter Bethesda og hever 5 synagoger. Og i tøymåla mångt av sjukon, blind, læmen, visen, som boi av etter av vattnet skulle avregvast, tog av og av, for angel nyer og i hilen, og avregva i vattnet, og tann, og i ta fister for nyer i vattnet etter at det var avregva, fruskur hverja sjuk og han så hei. Nu er her med over som hei vi sjukur i 38 år. 38 år. Da Jesus sa han litt her, og visste at han langt og hei li i sjukur i lenga tog, sier han vi han, vil du være fruskur? Og dette her den samme spurningen i verleggen som vi spyrja her i kveld, her i høllene, og det som fer ut kring land okkara, ja, atlan heimen høyres det av all nøtene, dette som vi tar framme her. Vil du være fruskur? En sjukje svære, og en herre er vi ångan, som kan få ham ned i hilen, ta i vattnet ved årekva, og ta i kommet ned i ta i kommet for annan ned i undan mer. Og så svär Jesus her, underfullt og dørabart. Det svære som du kan få i kveld. Om ikke bøyløys, vi sannkjene og vi tog her, men her som du sitter her, eller rundt hver du er, røys dem, takk sangtøyna og gakk. Og røynt å være utretterhaltende kveld, alle førjar, alle Norrland, og alle heimeren, og en sologång Salomons. Her folk litt av læmen, her folk litt av sart, og her folk litt av sjuk. Jeg husker om i 4 kvallet, da jeg sa det og vik. Her kom fram av skjermen en av akkurat kosten og mannen. Her som evren har vært i landsens haksta sesse og i akkurat land. Og vært av høye politiske paddelen. Men ikke for nå at han var læmen og ikke kunne gengang, sa han nekka som han omgang til fyrr og i løyven og nøys her. Omgang til. Han sa at knapplega så var etgang hans til allmänna bygningar kjørt. Horar var for smelar, og at komeligar og i rutlestål. Jeg vinner. Ta vi et lite lagt, så vi mengt som vi ikke har sett over. Og tog det at menneskene ofte ikke kommer, og nei, vi står selv før enn vi tar bort og nyer, så lengt nyer er vi suttet tingene fra, og i nekker av, og opp etter, og ta stått
å råpa til livande god i himmelen. Betesta til merkene i nær hus. Og høtlen her i kveld, som jeg nevnte jo førjar, og at heimeren, kan man si, et nøy i nær hus, til Kristus åpenbærer. Ødlån mennesker til frelse, øyne hver kan bli frelst ved trykva Jesus Kristus. Her vi betesta hilen, her savna oss hei, som var sart, etter lojande og hadde sjuker. Da jeg stand her i kveld, 9. november i 2024, så lydde jeg atter just 38 år atter i tøyene. Ta stod i øysene her. Samme dagen, Arne for på tellestolen, fikk jeg dessbøyene av pappa min. Åtta og 30 år søgjende. Han unga sjukralev. Han døyer som han stod. Kjære tid, hese mævren her, sjukur og i 38 år, kjære viner, kjære brøver, kjære systrar og alt som loja av her og i det, hokse om til sjuk. Hokse om til som ligger lagt. Hokse om til som tørva en hjelpende hånd. Hokse om til som tørva en samkjenslo. Hese mævren hever sjukur og i 38 år uimyndet ikkon. 38 år. Og han la her vi betesta hilen her. Betesta hilen ligger ikke lengt bort fra gratemuren, ikke lengt fra de gamla templen av tempelmuren. Seierne kommer inn i kjøkken seiaposter og rykner inn og skulle bli offreier i 1000-tallet var offra av jødiske altaren og i kjøkken tøyene inntil Jesus kom. Nå har det ikke offer, nå er det ikke tempel. Og en av det kommer det mulig at det trøyater. Men det er ikke her tid. Hokse om dette her. Hese mævren, Gustav var vår, hvis mann og vet ikke, men han var så rødlød og båren her, til han kunne ikke fære ned i hilen, og det var så løsne, jeg uimynte meg ganske. Og dette ganske tog en mynd øsne, dette er at ånder hever han frelst. Ånder hever han grøtt. Ånder er vår frusk fra plav og søyne. Ånder ganger frelst omkring og prøyser gode. Men ikke er kvøy. Jesus sin sammen. Til ønsken måneder av tog og Jesus sin sammen. Jeg husker, og jeg mynte meg. Jeg vet ikke om det er så, men jeg mynte meg bare til 38 år. Vi kunne huske oss om foreldrene. Liv er aldri bare ta i kjøver. Det kan huskast at de har borgen, eller løtten, eller finnjan til Betesta brunnen. Om han li her 8 år, det var ikke, men han li her noen år helst. Og han har sett folk færre nyer i hilen og blivet lekt 8 og 8. Det var han som var første nyer i som ble lektor. Og en ble lektor 4, og annar etter og gjøkken hese mange årene som han kanskje hever li her. Og så byrja møte og våden av svitja. Og han sier, han sverar ikke rettelig ordentlig på spørningen som Jesus spyr ham. Jesus sier vi ham, vil du være frusker? Han sverar hva skjøyden nøy. Så opptidgen kunne vi være av okra vøykløykon og av okra sjukon. Jeg hørte en av denne en kjent tryggvande kona som jeg kjente fra baden i av, hun ble sjuk. Og
Og han har sagt til sonen til seg, til han kommer vidkjenne sjukhusen, om at dere bier du nøy, sier hun. Jeg kommet langere enn så kom bort fra tog jeg bia. Jeg orker ikke at bia. Men her var en, og det ein, og det Herren Jesus øyna han. Ta og sørsta vaunen brast. Og så var jeg. Her sørsta vaunen brast, det var Jesus her dit. Og han var her, og han sier vi han, røyste og gakk. Og det her vi den kjærkvald. Det her vi den kjærkvald, at det skal være anker som røyser seg. Røyste viner i kvald. Røyste opp og trygg var Jesus Kristus. Han innskjer at du skal være frelster. Alt vil i øyne røyste han seg opp. Tog sangtøyna, senkene var ikke senkene det. Nei, det var det sannelig ikke. Det var man ruttet det bare sammen og så. Tog sangtøyna, tog noen armen og færs var sted. Det gjør man ikke det. Men det gjør man ta. Og han fører sted. Mævren var frusker. Til Jesus var kommet fra vi. Og jeg husker med det her løyvene jeg oppleva mengte løyvene. Hva mennesker kommet til Jesus og blitt frelst. Jeg husker om at jeg husker om pappa min til dømes. Jeg vil ha grønlandsmien om det var fulla banka, dana banka, eller fiskandersbanka, vet jeg ikke jeg selv vil være her. Men her hørte jeg en evangelium Jesus, og vittnesboren mellom mennesker. Og det er som så områdende, at vi vil vittne og ikke gøyme et evangelium for mennesker, et dyre evangelium, men bære det ut, således det ble pappa frelst det der av grønlandsmien, hørte evangelium, og Jesus så å si kom gengande her til hans herre av alten, og tjamannen vi betestet hil, og han ble frelster, og kunne komme hjemme til mamma, og det er sikkert som da var født, vi evangelien om Jesus, og inne i okkar hus. Djevelen vil fåre alle mennesker at ber evangelien, det var jeg anser togene, men djevelen røyner å hindre mennesken i å bli frelst og utsette til å komme til Jesus Kristus, men det hastar. Jeg husker om hva djevelen kan gjøre enda en møte. Jeg opplevde jeg møte en affær nær hver evangeliet i Joaim, og hver folk finner høve til å røyse seg opp, og gjøre Jesus, djeva seg ivet til Jesus. Og med det beste åren røyste seg opp til kvalitet, han ble frelster. Han sier vi med at at det så ikke det som får fram mellom mamma og meg. Mamma setter søyene av meg. Og da rundt jeg røyser meg opp, da tog mamma i jakkavele, og jeg jo var to av meg nyrater. Ja, så er det. At djevelen røyner for dere jeg ble frelst og djevelen i Jesus. Og jeg husker en annen mann, i beste åren øysene, som kom inn og møte i Ebenezer. Unge med av det beste åren, det var 1942. Han kom inn, og han sier meg at han har svenning, jeg sa til at du får oppkjøkken trappen her. Og jeg tenkte meg selv, han da mannen ville ikke komme sammen med vi. Han får en ære løy, og i husen. Men det er bare så at vi rent og ser man bare til vi kom holdt opp på. Jeg spurte ham, du frelster? Nei, han var ikke frelster. Så jeg stekket så etter kveld. Han stekket etter, og til kveld ble han frelster. Djevelen ville ha han renne undan bådskapen, og renne undan tøymon som på evangeliet. En unge maver i Norra, i 1936, han ferdig av Falton. Jeg har hitt han.
Han blev upptagen i samband med arbeiderrørselen i Norge, alt godt om det. Det er ikke det som jeg vil si her. Det kan være godt. I mist. Og han var ved å komme inn i det politiske livet, og hei evner, og hei ambisjoner, og folk hilde til. Hette var en kommende politiker som skulle stå fram i Norge. Og han gikk løgene, alle vei. Men en dag, og en i sjukhuset, han var ikke sjuk selv, og en sjukhuset, da kom han og hitte en mann, og hese medveren fikk omsorgen for hans sal. Og hese medveren, han ber han komme og møte. Og han atlet affære til en film til kvalitet, og jeg atlet han virkelig om affære her, det var hans langsel. Men hese medveren, og det er så områdende, det er så områdende kær og vidt, jeg vil ha en langselen og gjøre sal, jeg vinner mennesker som rått var inne, mot hjertens bøn og innskjer, at jeg skulle være frelst, dette var jødene, men til alt sommål. Og Arend har skiltes en av kvalten, kan hese medveren at jeg affære til en film i stedet for, da fikk han høve til å si at mannen kom inn til dette her møte. Og han får inn av møte og hørte evangeliet. Han klarer han å grøye en bådskap om Jesus. Men selv om han ser til møten, selv om han kjente tørven, her var alt det stedet for medveren kunne tenke mot Jesus her som han sier, men han gjør det ikke. Og han var av vei utad, men hese medveren satt ved søgene av honom. Og så medveren tok i armen av honom og sier, skulle vi ikke fære fram her i kveld. Han får fram, og han gav sitt liv evig til Jesus. Han brøtte kaos. Jeg sier ikke at det ringte av politikere, det er ikke det. Men han brøtte kaos. Han ble ikke noen politikere, men han ble en evangelist. Gav sitt liv til Jesus. Kjære tid, tog jeg renner frem her, jeg får ikke sagt mer kveld, men dette skal stande etter meg. Kom til Jesus, og kom i kveld. Og jeg vil si at jeg som luster her, og høyre utvarp, eller hver du erst, bak tøyne knø. Bak tøyne knø. Og om det slapp ikke knø, hva gjør det? Gjør det henne, kan? Det slapp arve himmelen, stedet fire. I dag kan man se samstundes. Hette det det snur seg om. Hette snur seg ikke om når sondag skulle utføre. Eller fer til Spanien, eller fer til Mallorca, eller fer til snur seg om himmelen etter fortapelse. Det er det snur seg om her, av veldig Jesus, og jeg vil si av det, og Guds sier stand til klarer her i kveld, at han nå, til at takke mot her. Gå komme at han fra, og komme fram til stålene her, og sette det nye her, så skal jeg ta seg, vet du, her er flere ærer, og ånder, som har tala, og ånder som klar til det. Kom til Jesus i kveld, og drala ikke, men let han få at ut liv, og til unge mennesker, det var så godt å høre at jeg kunne vittne om Herren. Halvdig av at vittne om Jesus Kristus, jeg er frelsere, jeg er underfull av frelsere, og halvdig aldri under pæt, og stedje ikke av hver målstøva kan være, du har en signar, og han lønner han, som gjør det, og du skal vinne saler fra himmelen. Vi får nå reisast, og synsja sannsyn, kunne vi finne en vin som Jesus. Og vi vågner at det stendet pura greit ut fra bådskap som sagt her i kveld, at Sverige er. Kunne vi finne en vin som Jesus?
Bäge Svenning och Rott nämnde till att de sjanker här som inskör en samråd, inskör att han har bön, så är du välkommen till det. Så välkomna vänta där till morgon. Hvis det är så intimiderande att komma fram här så är det en dräckamåner eller en kaffemåner, han har en käsmena. Och här är ganska närmare att jag så känner och få ett prat till det, men hvis jag har nu tar så vet det och till nejut, halt i chatt. Vi skulle för att bia, men när vi bia så ska lösa till att samfällagsdagen helt dra fram. Ungdomsmöte verer klockan 12:20 kväll. Och vi måste flytta oss till morgon, så är morgonmöte klockan 12 i Ebenezer. Och söndagsskola, nej, omkylta, nu är det skrift. Morgonmöte är klockan 11 i Ebenezer. Klockan 11. Och söndagsskola är här i Höllene klockan 12. Och vi har möte i morgon klockan 4 i Höllene. Och ta Carol Paul Johansson låt med landa som och jag gossman har hanta och så är med att någon biblarna. Vi kommer höra syndrom till isen ta. Mitt så är nattre, vi bjöd nattre i Höllene och klockan 6 kväll ta sista möte av stund. Allt stenen hon vill strömma att tilltygen här till kunna finna till ebenezer.fo. Samal Mikkelsen var mitt i, han säger att det var förnäckt en klacksin jag var i havn tvärdigare, ja. Jag hoppas men tid är välkomna efter morgon dit. Vi testar kvar. Yes. Så skulle vi be. Herre, vi tackar dig för tunna nöj, Herre, för hur du är. Vi tackar dig för att vi denna affär kunde komma samman och höra till ett år. Herre, signa till den bådskap som är prätgar och kväll. Herre, vi ber Herre att man sitter och har bruk för att prata mer eller bruk för mer hjälp att vi kommer inte ska bara sitta vid oss själva men att få hjälp för detta. Vi tackar dig för det ta frast så vi har att kunna till år Herre. Be i allmänna byggningen Herre och i milen Herre och vi ber Herre beslut om att signa den bådskapen. Och i två namn. Amen. Så vi bjöd till en dräckamon eller en kaffemon, en temon, hasmein. Tack för ikväll och vi ses just.